Du har fått inn et tips her. Noen som irriterer seg over trojka. Sjokoladen trojka? Mm. Trippel nytelse. Er det noe å irritere seg over? Ja, de sier at det er klissete. Ja, det er jo klissete. Jeg må alltid dusje når jeg har spist en trojka. Du må dusje etter å ha spist en trojka? Ja, det må jeg. Men det er greit det. Jeg skal ta meg en dusj uansett, så tar jeg meg en trojka opp på badet. Så kler jeg meg og spiser jeg trojka og hopper rett til dusjen. Men Otto, du har ikke lyst til å spise sjokolade på badet. Når man skal spise sjokolade, så sitter man jo i sofaen og ser på TV. Nei, du kan ikke spise trojka i sofaen. Det blir bare søl. Med mindre du skal kaste sofaen dagen etterpå, da. Ja, men Otto, sånn kan du ikke ha det. Nei. Det er mulig du har rett i det. Mm. Jo mer jeg tenker på det, jo mer enig blir jeg med Emilie. Jeg kan ikke la hverdagen min dikteres av en klissete sjokolade. Nei. Er det du som er sjefen på trojka? Ja, i dag hvertfall. Ja, hvorfor i huleste må den være så klissen når man åpner den? Prøv å åpne den. Det kan jeg gjøre. Den var nok dessverre litt klissete, den her, altså. Ja, altså det tynne sjokoladelaget sprekker opp, og så tyter geléen ut og legger seg på papiret, ikke sant? Nesten uten unntak, har jeg inntrykket. Ja. Nei, da, det er ikke alltid det skjer, for når den forlater Nidar-fabrikken, så er den jo helt perfekt. Da er den kjempefin. Da er den kjempefin. Så egentlig så burde folk gå til å spise på fabrikken. Ja, du må komme til fabrikken. Hvis han ikke vil bli klissen på fingrene. Men dessverre så er det sånn at den har jo en lang ferd fra Nidar-fabrikken i Trondheim og hjem til deg. Men hvorfor ikke spandere en millimeter til med sjokolade på toppen der, da? Kan det være at trønderne kjiper litt på sjokoladen, rett og slett? Nei. Er det et økonomisk spørsmål? Nei. Har du regnet ut hvor mange millioner dere sparer i året på å kjipe såpass på sjokoladen på toppen? Jeg har ikke regnet på det, men det er ikke et økonomisk spørsmål. Det handler om den perfekte balansen mellom de tre lagene inni og det tynne sjokoladelaget rundt som gjør trojka til trojka. Så skjermen er klist på fingrene dere må legge vekt på? Det er noe av skjermen. Trojka har altså eksistert siden 1939. Ja. Siden den tid så har mennesket greid å lande på månen, vi har funnet opp penicillinet. Men dere har ikke klart å løse det lille dumme problemet der på så mange år. Det er et dumt problem, og vi ønsker jo ikke at det skal være sånn. Men vi setter smak aller høyest. Men de der 50 Shades of Grey-reklamene deres, hvor det er en hånd som nærmest simulerer orgasme på et rødt silkelaken. Hva er det for noe å knytte opp til et produkt som 80 år gammelt, egentlig? Det handler om at trojka er er jo en sjokoladenytelse, og det er det vi prøver å trippel nytelse, som dere snakker om i reklamen. Altså, jeg skjønner jo at du stapper en trojka i kjeften, så er jo det nytelse. Men hvor, de to andre nytelsene, hvor er det de er plassert den egentlig? Den trippel nytelsen, den har trojka fått etter de tre lagene gelé, marsipan og nougat. Det er jo de tre lagene med forskjellige ting som til sammen da gir den unike smaken. Ja. Hvorfor ikke bare flytte et av de andre lagene opp, og så flytter geléen litt lenger ned da? Har du prøvd det? Jeg skal tipse produktutviklingen. For det vil jo ikke gå utover smaken, for det er jo fortsatt de samme ingrediensene. Jeg tror nok de har tenkt på det og vurdert det. Jeg skal si at du tipset om det. Tusen takk. Jo, takk for det. Takk.